Jenta har pannelugg og musefletter. Jarle har alltid vært skallet. Wow, du har gått ned mye i vekt. Jeg synes du er mager, du er vel ikke syk? Tore begynner å bli feit. Han har lagt på seg mye. John er fryktelig plaget med kviser. Han fikk flere arr etter at han hadde vannkopper. Han har rødt hår og fregner. Hun er høy, mørk og har langt hår. Nå er du blond både innvendig og utvendig. Har du hodet bare til å ha hår på? Bruker du bare ørene til pynt? Han er høy og kraftig. Han har langt hår i hestehale. Han har et stort arr i ansiktet, og så halter han når han går. Hun blir ikke brun, bare fryktelig solbrent. Han blir brun bare han ser sola. Det kler deg ikke å ha så kort hår. Jeg synes det kledde deg bedre med langt hår. Han har tynne armer og bein, men en stor mage. Hun er ikke så bred over baken som hun var før.